Jeg svever gjennom dagen, sier noe mer enn annet. Ikke sant? Og se på soloppgangen skinner som en brann, faen. Ikke sant? Det er vakkert når du styrer mot lyset. Jeg forsvinner bare innere, det er minne for liv. Ikke sant? Det her er hva jeg fant som var sant. Sitter der, drikker vann, blikket mitt fram. Jeg kan ikke stikke nå. Ikke sant? Folka digger skitten, han står som monolitten. Har ikke flyttet seg lite grann. Fra lille kitten som yppa seg litt iblant. Det midt i butikken, mellom tyggisen og drikkevann. Ikke sant? Allting går i bølger, og nå for tida går også via server. Og det bobler fra blogger til blogger. Her kommer julegrisen løpende med cover på cover. Og alle folka står i slåbroken, synger til sola. Alt han gjorde var å si det rette orda. Jeg sier det hele dagen, det er hverdagstid. Ikke sant? Jeg hører Oslo synger som alltid. Ikke sant? En gammel vann, sånn som kommer og går. Ikke sant? Ikke sant? Ikke sant? Jeg sier det hele dagen, det er hverdagstid. Ikke sant? Jeg hører Oslo synger som alltid. Ikke sant? En gammel vann, sånn som kommer og går. Ikke sant? Ikke sant? Ikke sant? Det er så fett at jeg blir svimmel og jeg spinner i sirkler. Jeg befinner meg i vinden og som tingene virker. Og det dirrer, kommer som bestilt. Kompis får det til, tårer vått og snilt. Og jeg gliser og står i stil. Eneste nye er de tinga som jeg skåler i. Kan ikke sove nå for jeg begynner å få dårlig tid. Ikke sant? Her kan lille kidden lenge. Nå ser jeg kidden mens jeg svinger seg i ribbevæggen. Og jeg får tid å løfte blikket. Høsler det jeg klarer, for det varer sikkert ikke sant. Alt for mange rekker sikkert ikke fra. Men her jeg vet jeg i hvert fall ikke er han. De trodde han forsvant, men så langt ifra. For gutten ga så faen i alt de sa. Våkne opp i dag er alt for bra. Ikke sant? Se han skinner jo så faen, så det er det svar. Jeg sier hele